Ser seg om etter midtspillere. Går for skuttet. Keeper gir retur. Sammen der plukker opp inn I boksen. Og setter den I mål. Strålende avslutning av nysigneringen. Som viste seg fram for heimepublikummet. Her igjen, det Vetle Myhre som skyter Valstedt. Har litt såpa på hanskene og klarer ikke få den ballen. I det han redder ballen. Bryne, de har fått et hjørnespark. Vetle Myhre på bakre stolpe, heter den inn igjen! Gjett hvem som ligger der. Jo, det samme under. Og sett inn 2-1 for Bryne. Det kun ett minutt spilt av den andre omgangen. Ja da. Sparket slås på Vetle Myhre som står på bak. Sinna slår den helt tilbake. Xegator var veldig frisk I deler av første omgang. Datt litt av, og her kan det bli farlig. Der kommer Samuel nå. Samuel nå alene med keeper. Samuel nå I mål! 0-2. Bryne leder, altså 2-0 her på Solastadion. Samuel nå. Sette ballen enkelt forbi Aron Lindstrand. Da var han bare spilt 2 minutter av denne andre omgangen. Marit start for hjemmelaget selvfølgelig, men desto bedre for bortlaget. B-gjengen meget, meget fornøyd her foran oss. Sier seg selv. Kom etter et balltap fra Kings Negiator. Fått I andre gang, selv om det høres ganske utrolig ut. Det flott gjort av Hassan Agic. Kommer Vestgaard. Til Nomell, til Vestgaard, det ikke offside. Samuel Nahr Vestgaard og med. Samuel Nahr, og så skårer Samuel Nahr 7-1 til Kvikk Halden fotballklubb. Og stakkars Hødd blir jo løpt I senk her I den andre omgangen. Ja, det et nydelig fotballmål, må vi vel kunne si. Det en passning I rommet mot Vestgaard, så det en deilig vegg med Peder Nomell. Og så det bare å sette opp Samuel Nahr, som har en enkel jobb med å øke ledelsen til Kvikk til 7-1. Ja, det helt, det. Det helt uvirkelig. Og Kent Bergersen så fornøyd med at han... Jeg har nesten aldri sett Kent, så... Tar med seg Agu igjen her. Bortelaget. Det blir kjempeskummelt, og det skåring det, til Kvikk Halden. Og det Nahr som setter inn den. Spiller seg godt opp her, Kvikk Halden. Spiller seg rundt ut til Makaidi. Som sett fart, legg 45 til Nahr. Og da må de spille noen bedre 75 minutter enn de har gjort til nå. Skal de få med seg noe? Innlegget sammen Nahr! 4-1 til Kvikk Halden! Og Moss et synkende skip for øyeblikket. Om de ikke allerede har sunket. Enda en målskårer. Samuel Nahr setter 4-1 for Kvikk Halden. Og da det rett og slett over og ut for MFK. Da det over og ut. Det har også en del av publikum skjønt, som tar på seg jakka og forlater Melløs.